turen litt sørover. Der er det en mann som virkelig elsker lek og moro. Nå er Joar på vei til havet for å bade, og dette gjør han hver eneste dag. Hei du! Jeg er litt sånn kystmann. Det så kan kalle meg det. Tut tut! Nydelig. Og siden Joar har elsykkel og dermed litt ekstra drahjelp, har han tid til å dele ut oppmuntrende ord til alle som ikke har det. Hva sitter du på? Det er strøm, jeg vet ikke, jeg kommer frem. Jeg bare setter den på første, og så bare tråkker jeg på å gå gjennom sand og alt. Jeg var for tørr. Når Joar roer ned, tar det ikke lange tida før han igjen blir fylt med poesiens kraft. På sykkelet er livet trivelig, og langs stien humpidump, slik er stien, den er gjort litt vrien. Det er fugleliv og sjøen og svanen og måken og rådyra, ekornen et par. Med noen ekornsprett tar jeg dumpene ganske lett. Det er nydelig, det er det. Det tar tid å sykle til stranda når man finner poesien hvor enn man snur hodet. Men i dag er det ikke bare poesi som forsikrer noe. Oi. Det får man jakka surra seg inn i kjeden. Dritt. Og mens Joar i sin jakke river, fylles festplassen med ung iver. Barnas sankthansfeiring er i gang, og barna, ja, de har møtt opp i